Ok, jeg heter Lene Mordal, og jeg har mange forskjellige roller i dag. Jeg er her egentlig i kraft av meg selv. Jeg har vært med på veldig mange likestillingsforum, og hver eneste gang så har jeg rekt opp hånda og sagt, ja, men hvor er volden henne? Hvor er volden? Og så plutselig så ringte de og spurte om jeg ikke ville komme og snakke om volden. Og det er jeg kjempeglad for. For jeg tenker at alt dette som Senter for likestilling og alle dere som jobber med likestilling er opptatt av og har vært opptatt av lenge, og den debatten som går her på Sørlandet som handler i veldig stor grad om deltid i arbeidslivet, om arbeidsfordeling i hjemmet og kvinner i lederstillinger, det er jo en kjempeviktig debatt. Men jeg tenker at en forutsetning for å forstå hele den debatten er jo at man også forstår hva vold er. Så jeg skal komme litt tilbake til omfang og sånn, men jeg kan jo si det at kvinner som har opplevd vold er jo ganske betydelig mye høyere enn kvinner som har opplevd ufrivillig deltid. Men når jeg var en, sånn 19-20 år, så begynte jeg å jobbe i psykiatrien på Stavanger sykehus, psykiatrisk sykehus, og jeg ble brukt som sånn ekstravakt, ikke sant? Litt inn og ut, og vi ble jo ofte sendt inn på de pasientene som, ja, hva skal man si, som kanskje ikke hadde det beste behandlingspotensialet da, ikke sant? Der hvor man på en måte hadde gitt litt opp langtidspasienter. Så jeg jobbet med de som man mest sannsynlig så for seg at ville være i psykiatrien resten av livet, altså innlagt på en tvangsparagraf i en eller annen form. Og det som slo meg når jeg jobbet der, det var det at alle kvinnene som jeg traff der, uten unntak, hadde vært utsatt for seksuell vold og andre grove krenkelser. Og de var veldig, veldig syke. Det samme gjaldt ikke for mennene. Det gjaldt for mange menn også, selvfølgelig. Men alle kvinnene som jeg jobbet med der var utsatt for en eller annen form for grove krenkelser. Og det gjorde meg litt sånn spent på dette med hva gjør egentlig vold og seksuell overgrep med mennesker. Og så gjorde det et voldsomt inntrykk på meg, for det er at rett under der som jeg var, så var ungdomsavdelingen. Og en dag som jeg var på vei fra jobb og til bilen min, så jeg en jente som jeg kjente. Det var lillesøsteren til en som jeg hadde gått på skole med i mange, mange år. En gutt som var en utagerende gutt, en vanskelig gutt. Vi var redd for han, han var voldelig, han var utagerende, han fungerte ikke godt, og han var et stort problem for klassen. Det var sånn jeg så det da. Når jeg ser tilbake på den gutten, så var han alltid gul og blå. Han hadde alltid kloremerker. Søsteren hadde helt tydelige tegn på seksuelle overgrep. Og neste gang jeg treffet henne, så var det som sagt i psykiatrien. Da var hun antageligvis 16-17 år. Det gjorde et enormt inntrykk på meg. Og det var egentlig her den lidenskapen min startet. For her tenker jeg at her er det mange som ikke har sett. Så må jeg jo si litt om vold. For det at noen av dere som er her, dere har kanskje ikke jobbet så mye direkte med vold. Og da kan jeg jo si bare bruke den mest anerkjente definisjonen her i Norge, er Per Israelsen fra Alternativ til vold. Og det er altså enhver handling rettet mot en annen person som gjennom denne handlingen skader, smerter, skremmer eller krenker, får denne personen til å gjøre noe mot sin vilje eller slutte å gjøre som den vil. Det betyr at vi i Norge har et utvidet voldsbegrep. Vold er ikke bare slag og spark og lugging og langvarig trakassering, det er også trusler, psykisk vold og andre former for krenkelser. Men jeg tenker krenkelse er her egentlig et nøkkelord, og hva krenkelse gjør med et menneske. Vi har forskjellige former for vold. Jeg tror at alle vet hva fysisk vold er. Det som jeg oppdagte, før jeg går litt videre, så kan jeg jo si litt om hva slags erfaring jeg har. For det er at i tillegg til, altså her mitt engasjement starter, og jeg har i psykiatrien, og jeg har fra den tiden jobbet mer eller mindre med likestilling hele veien, på et eller annet nivå. Jeg har jobbet en del litt frivillig, jeg har jobbet noe i det offentlige, jeg har også jobbet i forhold til studier med dette her. Og jeg har en videreutdanning i vold i nære relasjoner. Men jeg har blant annet jobbet på et krisesenter. Jeg har også jobbet med
mye med ungdom, mye forebyggende arbeid, mye med ungdomsgrupper i forskjellige former, både i det frivillige og det offentlige. Og nå jobber jeg da i et prosjekt mot, som et kompetansehevingsprosjekt mot tvangsekteskap og æresrelatert vold og kjønnslemlestelse og ekstrem kontroll i Kristiansand kommune. Så i mitt arbeid så har jeg truffet en del voldsutsatte personer, både barn og ungdom og voksne, både kvinner og menn. Og jeg var også med på å utvikle krisesenter for menn i Aust-Agder kommune. Jeg var en av to som jobbet med det prosjektet der når krisesenterloven inntrådte. Så jeg har jobbet med en del voldsutsatte, og det som er en litt sånn overraskende erfaring for meg, det er hvor kreativ den volden som utføres er. Når vi tenker vold, så tenker vi veldig ofte, ikke sant, slag og spark og kanskje noe voldsom kjefting og kanskje noe innelåsing, kanskje vi tenker, men volden er så mye, mye mer enn det. Volden skjer på alle nivåer i den voldsutsattes liv. Og det har jeg lyst til å illustrere med noen eksempler av personer som jeg har møtt. De er selvfølgelig anonymiserte, sånn at vi skal selvfølgelig ikke fortelle dere noe som vil avsløre hvem disse personene er. Men vi hadde en som jeg vil kalle for Annie. Hun var 30 år når hun traff meg, og jeg følte hun gjennom 2,5 år på krisesenteret i Aust-Agder. Hun var sammen med en mann, og når jeg sier hun var sammen med, så betyr det at de hadde fremdeles en relasjon, selv om hun hadde gjort det slutt med han flere ganger, så hadde de fremdeles en relasjon. De hadde fremdeles sex, kan man si. Når hun tok kontakt med meg, så ringte hun først, og da var han i leiligheten hennes. Og mens jeg snakket med henne i telefonen, så velta han en gryte med kokende vann utover hennes album fra når deres sønn var nyfødt og frem til i dag, da han var 2 år da. Han brukte etterpå denne gryten til å slå hun med. Og dette hørte jeg i telefonen. Så det var et ganske, en grov voldsutøvelse. Men denne kvinnen hun bodde da i en studentby her på Sørlandet, i en studenthybel. Hun hadde tidligere flyttet 4 ganger fra denne mannen. Hun bodde sammen med han i Oslo, og så flyttet hun til en studentby, til en ny studentby, og til en ny studentby, og så her på Sørlandet. Og hver gang så flyttet han inn i nabohybelen på samme studentbolig. Han var en av de som var veldig kreativ i sin voldsutøvelse. Han kunne bruke mye forskjellig, og brukte blant annet hennes navn for å snyde på NAV, som endte opp med at hun måtte sone en samfunnsstraff, fordi at han hadde brukt hennes navn og hennes identitet for å lure NAV for penger. Han brukte selvfølgelig hennes kredittkortinformasjon, hennes personnummer, hennes sønns i den opplysninger for å finne seg goder. Ja, et norsk par. Hun fortalte meg også etter hvert denne sexen som hun snakket om. Det var jo ikke frivillig. Og hun hadde jo aldri fått en forståelse av at dette var en voldtekt, for hun hadde jo en relasjon til han, ikke sant? Det var jo hennes feil. Det var jo henne som var oppe i dette her. Og ganske et godt eksempel på hvordan man starter med de små voldsutøvelsene, og så trekker strikken og trekker strikken og så trekker strikken, til man blir helt oppspist av et voldsbilde, hvor man har en opplevelse av at det er en selv som er problemet i forholdet, og ikke partneren. Et mer sånn klassisk norsk bilde av en overgriper og en utsatt. Hvor det selvfølgelig er barn inne i bildet, som er vittne til denne volden. Så har vi jo en del andre eksempler. Vi har en god del kvinner som gifter seg med norske menn og kommer opp her til Norge og flytter inn sammen med disse mennene uten å kunne språket. Der er det også en del, sånn, god del kreativ voldsutøvelse i forhold til å fortelle, informere disse kvinnene om hva slags rettigheter de har og ikke har, hva slags plikter de har og ikke har i Norge. Mye vranglære i forhold til hvordan det norske systemet fungerer, og at de på et hvilket som helst tidspunkt kan bli sendt ut av landet.
Aisha kom til meg 18 år gammel og sa at jeg vil ikke lenger bo med mine foreldre. Jeg har vært utsatt for vold fra mine foreldre og min onkel og tante fra jeg var bitte liten. Mest sannsynlig så vil jeg ikke få gifte meg, eller jeg vet at jeg kommer aldri til å få gifte meg med den jeg vil. Hun ble flyttet på en hemmelig adresse i regi av kompetanseteamet mot tvangsekteskap og kjønnslemlestelse og ble plassert i en annen by og leve fremdeles med sperreadresse. Mariam kom til 22 år, kom til Norge på familieforening og kom og ba helsesøsteren sin om p-piller fordi at hun kunne ikke få barn med denne mannen. Det var helt uaktuelt. Fordi at hun så jo ikke for seg hvordan dette barnet ville overleve med den volden som mannen utøvde mot hun. Så det endte opp, hun var veldig redd for at mannen skulle finne p-pillene, fordi at han ville jo at hun skulle bli gravid, selvfølgelig. Så det endte opp med at hun, og hun hadde ingen penger. Hun gikk på norskopplæring, vi møtte hun en gang i uken på det stedet som hun gikk i norskopplæring. Hei! Fordi hun kunne ikke vise seg noe annet sted. Han visste nøyaktig hvor hun gikk henne. Hun hadde ingen penger, ikke eneste kroner. Så hun kunne ikke finansiere denne p-sprøyten da. Hun var redd for at han skulle finne p-pillene, så hun klarte ikke å gjemme dem, ikke sant? Så hun måtte få p-sprøyte for å kunne hindre å bli gravid. Vi måtte da søke til et sånt krisesenterfond for å finansiere disse 142 kronene som det koster for denne kvinnen, og være sikker på at hun ikke ble gravid de neste 3 månedene. Ikke sant? Men volden er så kreativ, og den er så altomfattende. Og nå snakker jeg jo selvfølgelig om en del veldig alvorlige saker, men de er alvorlige. Også de situasjonene hvor volden ikke er så fysisk, eller hvor volden ikke er kanskje så omfangsrik, som i de tilfellene som jeg har fortalt om nå, så er det selvfølgelig en begrensning på den personen det gjelder. Vi vet at vold er skadelig, vi vet at voldtekt er skadelig, vi vet at seksuell overgrep er forferdelig skadelig, og at det hemmer yrkesdeltagelse. Det hemmer demokratisk deltagelse. Volden i nære relasjoner koster i Norge mellom 4,5 og 6 milliarder kroner hvert år. Det er den samfunnsøkonomiske kostnaden på vold. Blant annet, en stor del av det, mangel på yrkesdeltagere. Og min erfaring fra krisesenteret er det at volden ofte først oppdages i et arbeidsgiverforhold. Det oppleves ofte tidligst som skoft, undersluntring, fravær, høyt sykefravær eller endring i arbeidsfraværet. Så alle ledere som jobber, alle som har et lederansvar, mener jeg bør kunne noe om vold i nære relasjoner, for at man kan kunne avdekke og komme inn tidligere. Kurt, 18 år, hadde en mor som var utsatt for vold og seksuell overgrep fra sin mann over lang tid. Mor ble veldig syk av denne volden, eller la meg ikke trekke den slutningen, men la oss si at mor var veldig syk. 4 ganger kom sykebilen hjem og hentet mor i familien, hvor det var 5 barn. Og hver eneste gang så reiste sykebilen til sykehuset, til psykiatrisk sykehus med mor, uten at det ble sendt bekymringsmelding på de 5 barnene som mor og far hadde sammen. Når Kurt var 18 år, så sa han til sin mor at nå enten så flytter du på krisesenter, eller så flytter jeg ut. For nå orker jeg ikke mer. Vi holder på å gå til grunne. Men unnskyld, han var ikke 18, han fulgte 18 om 2 uker når han kom til oss på krisesenteret. Det som da skjedde med Kurt var jo det at NAV ville jo ikke ta i denne gutten, for han har ikke fulgt 18 år. I tillegg så går han fremdeles på videregående skole, sånn at det er fremdeles foreldrene som har forsørgeransvaret for gutten. Far til gutten vil jo selvfølgelig ikke forsørge denne gutten som ødela familien hans, og mor hadde ingen forsørgeren i det hele tatt. Mor var så syk at hun klarte ikke å innhente selv de enkleste tjenester, og hadde jo slett ingen inntekt som hun kunne dele med sin sønn, som kunne dekke et opphold for ham. Barnevernet ville heller ikke ta igjen, for det at han ble 18 om 2 uker, det ville ikke få plass noe vedtak innen den tid.
krisesenteret kunne ikke ta imot han, fordi at han var jo nesten 18, og man kan jo ikke ha menn boende sammen med kvinner på krisesenter. Denne gutten sto helt alene. Helt fullstendig alene. Han skulle studere, men vi fikk han inn på en studenthybel på grunn av, og han fikk stipendi fra lånekassen til å dekke dette, men det var en himla jobb. Og det er egentlig det som betegner mye av arbeidet med voldsutsatte. Det er en himla jobb. Men jeg sitter nå sammen med min kollega her nede, med en jenta som vi har flyttet på skjult adresse i barnevernstjenesten. Men ingen vil betale for denne jentas skolegang, for det at hun har ikke lovlig opphold i Norge. Men når hun kom til Norge, så tvang mannen hun å lyge om alderen. Så hun sa at hun var over 18, fordi at hvis ikke så ville jo Norge erklært et ekteskap ugyldig. Men nå er hun jo barnevernets omsorg, og er i et fosterhjem. Men hun bodde altså alene på et krisesenter i hvor lenge? 5 måneder? 6 måneder. Det er et himla mye arbeid. Så det er litt sånn, litt eksempler på vold, og hva volden gjør med folk. Ja, da har jeg brukt mye tid allerede. Vi har masse politiske dokumenter som forankrer arbeidet mot vold i nære relasjoner, og som gir noen gode forslag. Politikk for likestilling vil jeg jo absolutt anbefale dere å lese, alle dere som jobber i det offentlige, særlig, og politikere. Der er det noen veldig gode forslag til hvordan man kan jobbe mot vold i et likestillingsperspektiv. Powerpointen den kan dere få, og alle disse her er sånne hyperlenker. Så når dere får den elektronisk, så kan dere bare klikke dere inn og lese og søke dokumentene i forhold til hva som interesserer dere. Men i hvert fall i alle disse handlingsplanene her, så er vold anerkjent som likestillingsproblem, eller et problem for likestilling og deltakelse. Jeg sendte denne her dagen etter den kom ut, altså samme dag som den kom ut, så sendte jeg den til ordføren i Lillesand, for jeg bor i Lillesand. Og så sa jeg, hva har dere tenkt å gjøre med dette? Kapittelet, jeg vil anbefale dere å fokusere på kapittel 16, tror jeg det, om vold og trakassering av kvinner. Men det var ikke så stort engasjement der, gitt. Så vi har alle disse som sier noe om de, og jeg tenker også at dere trenger ikke lese alle disse, for hvis dere for eksempel bare leser den, eller bare leser den, så får dere et veldig godt overblikk både av aktuell forskning, som gjelder på området, og hva som er godt arbeid. Men da mangler noe helt grunnleggende i alle sammen, og det er fokus på likestillingsarbeidet som begynner tidlig. Og da snakker vi ikke forebygge at kvinner kommer på krisesenter ved å informere dem at de kan skille seg før de kommer så langt, eller at kvinner kan få opphold i Norge hvis de er utsatt for vold i nære relasjoner, sånn at de kan skille seg fra mannen uten å være redd for å bli sendt tilbake. Det er ikke det vi mener når vi snakker om forebygging. Jeg tenker at vi lærer barn hvordan de skal oppføre seg mot hverandre. Lære ungdom hvordan de skal oppføre seg mot hverandre. Lære foreldre hva skal vi gjøre for at våre barn vokser opp med likeverd. Verdier som inneholder likeverd og likestilling. For det er et alt annet forebyggende arbeid, det begynner med barn og ungdom. Ikke sant? Rusforebyggende arbeid, kriminalitetsforebyggende arbeid, mat og helse, ikke sant? Idrett, alt forebyggende arbeid begynner med barn og ungdom. Bortsett fra arbeid med likestilling. Det begynner når vi har blitt voksne. Det er også en del forskning som sier noe om, og analyser som sier noe om forekomst og omfang og skadeomfang og så videre. Men det er på langt nær nok. Men det vil jo fremheve denne her, vold og overgrep mot barn og unge, og forekomst av seksuell overgrep i et representativt utvalg. Ja, egentlig er alle veldig interessante, men dette er jo den siste. Og denne her NIBI-rapporten er
foreløpig den eneste omfangsundersøkelsen som er gjort i Norge på vold i nære relasjoner. Så da skal jeg se litt om omfang. Hvor mange tror dere er utsatt for? Altså, noen av dere jobber med vold, så dere vet jeg kanskje. Men hvor mange tror dere? Jeg kan si det at 9%, dette er et tall som jeg fikk hjelp av Monica til å finne. For jeg kan ikke så mye om dette med deltid og lederstilling. Så selvfølgelig så synes jeg det er kjempeinteressant og veldig, veldig viktig arbeid. Men det er ikke det jeg kan så mye om. Men 9% fikk jeg forståelse av kvinner har opplevd ufrivillig deltid. 25% av kvinner i Norge har opplevd vold i nære relasjoner. 1 av 4 kvinner i Norge har opplevd nære relasjoner. På verdensbasis er det 1 av 3. Men hvis vi bruker den Per Isdal sin definisjon med et utvidet voldsbegrep som også inkluderer seksuell vold, økonomisk vold, tvangsekteskap, kjønnslemlestelse, så nærmer vi oss nok over 50% av verdens befolkning hvor kvinner, altså, av verdens kvinner som er utsatt for vold i nære relasjoner. Grunnen til at jeg har et spørsmålstegn der, det er at denne uttalelsen kom på en konferanse som jeg var i forhold til dette, men jeg kunne ikke finne kilden til det, så jeg tenkte når jeg var på en forskersted, så måtte jeg ha en kilde før jeg kunne hevde det så hardt. Men i Norge er det altså 1 av 4, så vi liker å klappe oss på ryggen her i Norge, og så liker vi å si at her er vi så gode på likestilling. Det liker vi godt. Vi har til og med noen som mener at likestilling har gått for langt. Selv om jeg ikke helt kan forstå hvordan noe sånn kan gå for langt. Mylinda, de hadde en artikkel, de hadde et innlegg i FVN for en stund siden, og det har jeg slått opp på Facebook, for det at det er noen som mener at det blir litt for mye av dette, denne likestillingen. Og så tenker jeg, ja, hvem er det som står der og sier at nei, uff, nå har det gått for langt, altså, tenk at alle skal være like, sånn kan det ikke ha det. Men liker oss, og allikevel klapper oss på ryggen, og vi føler jo nok at vi er de verdens mest likestilte kvinner. Men i FN-målene, i likestillingsindeksen som FN bruker, ikke sant, som er der vi alltid havner helt øverst, der har man ikke tatt med vold. Så hvordan i all verden kan man si at vi er, altså hvordan kan man ha denne her indeksen og ikke ta høyde for vold? Det samme gjelder for øvrig i FNs disse her 2015-målene. Der glemte man også å snakke om vold mot kvinner. Eller vold i nære relasjoner. Ja? Vet vi noe om hvor mange menn som utsettes for vold? Ja. Og det er jo også interessant, og her har jeg skrevet et lite om sånn til det skal. Altså, statistisk sett så er menn like utsatt for vold i nære relasjoner som det kvinner er. 25% av menn er utsatt for vold i nære relasjoner. Men det er en stor forskjell. Og det er det at volden er av en forskjellig karakter. Den volden som rammer kvinner er ofte mye mer alvorlig. Det er flere partnerdrap, det er mye mer alvorlig fysisk vold, det er mye mer frihetsberøvelse, mens bildet av vold mot menn preges av en større andel av en ørefig, nedsettende kommentarer og så videre. Det betyr ikke at vi skal bagatellisere vold mot menn. Jeg må jo si det at vold mot menn er et like stort samfunnsmessig problem som vold mot kvinner, fordi at volden er et like stort problem for den mannen som opplever den. Ikke sant? Hvis du sier at hjerteinfarkt rammer mest menn, så blir du allikevel tatt alvorlig når du kommer som kvinne og forteller at du har problemer med hjertet. Men sånn har det ikke vært med menn, men heldigvis så har vi en ny krisesenterlov som anerkjenner dette. Men i forhold til det forebyggende arbeidet så er vi her fremdeles langt, langt i bakevja. Men det er et likestillingsproblem fordi at volden mot menn ikke har den samme institusjonaliserte, den samme samfunnsmessige hverken konsekvensen eller årsaken som det vold mot kvinner har. Ikke sant? Vold mot menn er i veldig mye mindre grad godtatt enn vold mot kvinner. Dere kjenner alle til debatten rundt disse nachspiel-voldtektene, ikke sant? Vi har altså en hel ungdomsbefolkning som mener at det er greit å ta seg til rette på en sovende, beruset kvinne. Men hvis du spør de samme
om det hadde vært greit å gå inn og ta iPhone'en til den jenta og ta den med seg. Hun har jo vært så dum. Hun har jo vært så full. Hvorfor i all verden stopper de sosiale sperrene oss ifra å ta hennes mobiltelefon, men de stopper oss ikke ifra å ta hennes kropp? Det handler om at vi ikke har lært opp dagens unge i grensesetting. Vi har ikke lært opp de unge hvor grensene går i forhold til hva man tillater seg og ikke. Når jeg går på gader, så er det ingenting som kan stoppe en hvilken som helst fremmed å komme og ta lommebok eller dra håndvesker ifra meg. Men det er veldig sjeldent det skjer, fordi at vi har lært at sånn gjør vi ikke. Mens i Norge så er det 50% av Norges befolkning som mener at dersom en kvinne er voldtatt, 50% altså, som mener at dersom en kvinne som er voldtatt, er beruset, har kledd seg utfordrende eller har mange tidligere seksualpartnere, så er hun selv delvis skyld i sin egen voldtekt. Det er holdningene som er i Norge i dag. Og jeg tenker det samsvarer ikke med at vi er et likestilt land. Se litt mer om omfang. Ett av fire barn er utsatt for vold, og ett av ti barn er utsatt for grov vold. Ett av ti barn er vitne til vold. Mellom foreldre. 22% jenter, 8% gutter, det var altså i denne her, den siste, det var i den undersøkelsen som hette vold og overgrep mot barn og unge av Mossig og Stefansen. Fant de at 22% jenter og 8% gutter, og dette er et utvalg av 7000 avgangselever ved norske videregående skoler. 22% av ungdom under 18 år er altså utsatt for seksuell overgrep. 10% av våre ungdommer, 10%, 1,5 eller 2 jenter i hver klasse er utsatt for voldtekt i dette landet. Det er helt vilt. Helt vilt. Så har vi også selvfølgelig ekstremkontroll, æresrelatert vold, tvangsekteskap og kjønnslemlestelse. Som har mindre tall på forekomst, det finnes ingen omfangsundersøkelser på dette her, men en indikator på at det er et alvorlig problem i Norge er antall saker som når hjelpeapparatet. Og da har jeg gitt et eksempel her, som er kompetanseteam mot tvangsekteskap og kjønnslemlestelse, som er en tverrfaglig hjelpetelefon for både ansatte i hjelpetjenestene, men også for utsatte som har behov for bistand i vanskelige saker. Integrerings- og mangfoldsdirektoratet har også utstasjonert 30 minoritetsrådgiver. Blant annet så har vi en som heter Helen Kolb her på, som er stasjonert på Kvadraturen skolesenter. Og til de sangene er det 1478 sanger. Dette er altså fra 2008 til 2012. Som har et stort problem også med æresrelatert vold, tvangsekteskap og kjønnslemlestelse i Norge. Så problemene er der. Men hvorfor snakker vi ikke om dette her? Det sa jeg jo litt av det. Ja. Når vi snakker om det, så er det utifra et utsatt fokus. Hva kan vi gjøre for den utsatte? Ikke sant? Barnevernet må komme inn og hjelpe til. Krisesenter, de kan bo på krisesenter, de kan få psykologhjelp, behandling, ikke sant? Det er et utsatt behov. To stykker i denne byen her er det som jobber med utøverne. Ja, det er mer enn det, men det er jo alternativ til vold, som jobber med voldsbehandling, som fokuserer på behandling av voldsutøvere. Det som ATV melder er jo at denne behandlingen er jo ofte ikke svært effektfull. De har ingen tall på om dette faktisk fungerer. Det vil si det fungerer i ca. 75% av tilfellene. Men det er de tilfellene hvor man ikke er sammen med samme person som det man var når man utøvde volden. Så det vil jo si at det voldsforebyggende tiltak når volden allerede er i gang, de er veldig ineffektive. ATV gjør en fantastisk jobb, og det er kjempeviktig arbeid å jobbe med disse mennene, så det er absolutt ikke til forklaring. Selvfølgelig er det også arbeid med menn både i fengselsvesenet, hva heter det på for noen gang? Ja, både i friomsorgen og, ja.
Og det finnes i psykiatrien, det finnes mange steder at man jobber med voldsutøvere. Det gjør det. Men tilbudet er fullstendig fullboka. Altså ATV er helt fullt, familiekontoret er helt fullt. Altid. Men samtidig, hvorfor kommer vi ikke inn enda tidligere? Hvorfor kommer vi ikke inn med barn og ungdom? Hvorfor snakker vi ikke om grenser? Hvorfor snakker vi ikke om likeverd? Hvorfor snakker vi ikke om, om grenser for seksuelle handlinger med barn? Lurer på om de har sånn 3 timer seksualundervisning på ungdomsskolen. Og undersøkelser viser jo at veldig ofte så blir de, utgår de timene, læreren er syk den dagen, eller så har de en vikar. Vi snakker ikke om disse tingene med ungdommene. Så hvorfor dette likestillingsperspektivet? Jeg sa jo litt om dette, at vold mot kvinner og vold mot menn er forskjellige, av forskjellig karakter. Og så er det også sånn at det er flest menn som er utøvere av vold. Og fordi at det er fokus på utsatt heller enn på utøver. Ja. Før du går med et omfang, ja. Vet vi noe som helst om variasjon mellom landsdeler på det med vold? Nei, det vet jeg ikke. Men hvis du undersøker... Altså det som er at det der finnes jo veldig lite om omfangsundersøkelser. Det er den ene omfangsundersøkelsen. Og så har vi jo da alle undersøkelsene eller alle rapportene fra krisesentrene. Som sier noe om hvem som oppsøker den type hjelp da. Men samtidig så er det ikke alle kvinner, eller alle menn, eller alle barn som er voldsutsatte, som oppsøker krisesentertilbudet. Vi har for eksempel i norske, lukka kristne miljøer, så er det veldig, veldig få som kommer på krisesenter. Hva gjør de voldsutsatte familiene der? Det vet vi ikke, ikke sant? Sånn at det å ha et krisesenter er man jo også avhengig av å ha i nærheten veldig ofte, eller å vite om. Sånn at vi mangler forskning, så jeg vil jo selvfølgelig inspirere til å forske mye, mye mer på disse temaene. Når det kommer til forekomst av tvangsekteskap, relatert vold og kjønnslemlestelse, så er det i hvert fall mye kvalitativ god forskning fra Anja Bredal, og altså, det finnes veldig mye, og hvis dere er interessert i dette, så har jeg ganske god oversikt over i hvert fall det fagfeltet, så da kan jeg sende dere oversikt over rapporter og... Men det som er en utfordring her på Sørlandet, det er jo at vi ikke snakker om vold i nære relasjoner i det hele tatt. Jeg gjorde et søk i Fedrelandsvennen i går, så godt det kunne det. Kan selvfølgelig være at jeg har gått glipp av noe, men innenfor har jeg det. Jeg har gått glipp av noe. Du har god oversikt, det er jeg helt sikker på. Ja? Nei? Da skjer ingenting. Og vi har hatt i forskjellige roller, så har jeg hatt innspill i avisen på dette med vold i nære relasjoner. Det første var i forbindelse med et seminar som Sisters arrangerte her på universitetet, som handler om ungdom og likestilling. For vi har vært veldig aktive i forhold til å inspirere folk at dette er nødt til å starte tidlig. Forebyggende arbeid med ungdom er nødt til å starte også på likestillingsfeltet når de går på barne- og ungdomsskole og videregående skole. Og vi har invitert her på seminar, to seminarer har vi hatt. Begge gangene så har vi invitert alle de folkevalgte i Lillesand og Kristiansand, som er de to byene som vi har hatt virksomhet, og Kari Henriksen har vært på første seminar. På andre seminarer så var det så pinlig, for da hadde vi altså fått ned Sunniva Ørstavik, og det var ikke en kjeft som møtte av noen politikere. Det var ingen på Sørlandet som ønsket henne velkommen, ikke sant? Debatten om voldtektsmottaget på sykehuset er fullstendig død, selv om legevakten sier skrike etter å få til dette. Vi har et voldtektsmottag i Kristiansand, men det er helt avhengig av at den som kan det er på jobb. Fordi de andre har ikke fått opplæring. Da står en stor lapp på veggen på legevakten, hvor det står hvorfor må du vente på legevakten, en avisartikkel som de har skrevet og hengt opp på veggen. Der står det at hvis det kommer inn en voldtektsutsatt, så kan dere beregne 4 timer ekstra ventetid, for da stopper alt det. Den hjelpen som en voldtektsutsatt får på et voldtektsmottak er også avhengig av om vedkommende ønsker å anmelde det ikke. Hvis
den voldtektsutsatte ønsker å anmelde, så blir det tilkalt en lege med spesialkompetanse. Hvis ikke, så blir det ikke gjort. Det er noen sånne helt, helt underlige ting som skjer. Jeg fortalte akkurat nå før dere kom, når jeg jobbet på Østragder krisesenter, så hadde vi et dialogmøte sammen med legevakten i Arendal. Og de som jobbet der, på voldtektsmottag der, de har et mer omfattende voldtektsmottag i Arendal. Men det som de fortalte, det er at hvis vi får informasjon, eller hvis en lege får følelsen av at vedkommende muligens kan ha vært utsatt for vold i nære relasjoner, så spør vi ikke, fordi at da vet vi at samtalen blir lenger, og det har vi ikke kapasitet til. Mens de kvinnene som jeg har truffet på krisesenteret, og vi spør hvorfor har du ikke fortalt dette til noen tidligere? Hva sier de for mange? Det er ingen som har spurt. Ingen har spurt. Så, når vi snakker om deltid, når vi snakker om lederstillinger, når vi snakker om tilgjengelighet, når vi snakker når vi snakker om deltakelse i lederstillinger og utvalg og styrer, så ser vi det offentlige ansvar hele veien, så ser vi dette her, at dette er et politisk ansvar, dette må vi jobbe med holdningsmessig, vi må jobbe med det fra et overordnet miljø, det er overordnet nivå, mens når vi snakker om voldsutsatte, så snakker vi om helse og sosial. Vi snakker om å opprette gode nok tilbud. Vi har jo en ny minister nå, som synes at vi skal opprette tiltak for å lære unge jenter at de skal gå sammen hjem 2-2, og at den mest diskriminerte gruppen i Norge i dag er hjemmeværende mødre. Så tenker jeg, vi har veldig, veldig mye som vi ønsker å lære bort til denne nye ministeren vår. For jeg tenker at her er det en del grupper som ministeren aldri har vært i kontakt med, som ikke vet at finnes. Og det håper jeg dere er med og hjelper på. Ja. Så hvorfor er da vold i nære relasjoner et hinder for likestilling og demokrati? Og nå tror jeg selvfølgelig at det fremgår av alt det som jeg har sagt tidligere. Men konsekvenser av vold har store helsemessige problemer, både rent fysiske. Jeg jobbet med en dame som var blitt slått i hodet med en mopedhjelm. Og hun fikk jo en hjerneskade av det. Og kunne ikke fungere like greit etterpå. Så det er jo... Men det hører jo til de sjeldne sakene. Det er jo de som er i den enden av skalaen. Men så er det jo veldig mange psykiske. Hun ene jente, hun som jeg fortalte om, han som flyttet etter hun hele veien, hun sa det hun var ikke så redd, sa hun. Men hun hadde veldig mye problemer med at foten ristet. Jeg spurte hun mange ganger, er du redd? Nei, jeg er ikke redd. Men hun hadde veldig store problemer med at foten ristet veldig mye. Og noen ganger så var det så ille at hun hadde problemer med å gå. Og hvis hun visste at denne mannen var i nærheten på et eller annet vis, så ristet han enda mer. Da måtte hun nesten sette seg ned. Og jeg tenker det er jo en sånn typisk, en psykosomatisk konsekvens. Det finnes mange av de. Det kan være kvalme og oppkast, det kan være lammelse, det kan være at man fryser til is, det kan være selvfølgelig at man bryter ut i gråt, eller at man trenger å springe vekk. Altså det er mange forskjellige ting. Og det trenger ikke nødvendigvis å være at voldsutøveren kommer der som den voldsutsatte er. Det kan jo bare være at vi tror at han gjør det, at han kanskje gjør det, og dermed ikke orker å gå ut. Ikke sant? Personer utsatt for vold som bor på små steder, hvordan er det? Hvordan skal du gå på butikken og møte eks-svigermor, eks-svoger? Det har så enorme konsekvenser utover bare det som skjer innenfor husets fire vegger. De praktiske og økonomiske, det er utrolig mye igjen, som jeg sa, det er mye kreativ vold, og veldig mye går på det praktiske og økonomiske. Vi tenker at vi har mulighet her i Norge til å skille oss og gå ifra den som vi har vært sammen med. Men hvis du har ingenting skrevet i ditt navn, hvis du ikke har egen bankkonto, hvis du ikke vet hvordan du tar ut penger av en minibank, hvis mannen voldsutøveren har hatt full kontroll over økonomien, hvordan påvirker det deg videre?
Og det tenker jeg bare, ikke bare det praktiske og økonomiske, men også selvtilliten på dette området. Og jeg vil faktisk, dere ville blitt sjokkert over hvor mange kvinner jeg har lært hvordan de tar ut penger av en minibank. Dere ville blitt sjokkert. Voksne, norske kvinner, født og oppvokst i Norge, som ikke vet hvordan de tar ut penger fra en minibank. Dette er jo til hinder for deltakelse både direkte, gjennom at hvis du er i en situasjon hvor du fremdeles er voldsutsatt, så blir du isolert, du, alle disse fysiske og psykiske konsekvenser, du går jo ikke ut hvis du har en blåveis, du går jo ikke ut hvis du er redd for at mannen, eller voldsutsatt, jeg beklager, jeg jobber mest med voldsutsatte kvinner, men jeg anerkjenner på et høyt nivå at voldsutsatte menn også finnes, og jeg har krav og behov for akkurat de samme hjelpetiltakene. Så vanligvis så klarer jeg å snakke kjønnsnøytralt, men det hender at det glipper. Den direkte volden har jo selvfølgelig noen konsekvenser for deltakelse. Og det er faktisk mange som dette har mye erfaring med, mange som provoserer på en fredag. For da vet de at det verste er over til mandag. For jeg har hørt det, hvis de har skilt lag, for eksempel, hvis den kvinne har sparet penger i konto for barna, han mannen, han har tillatt å gå hente penger fra banken. Vet du, jeg tenker det er et ganske sånn spesifikt spørsmål. Så jeg lurer på, kan man svare på det etterpå? Okay. For jeg tenker igjen, altså vi har jo i Arendal så var det en mann som gikk 10 år etter at han hadde skilt seg fra kona si, så gikk han stadig vekk inn og tok ut penger. Og banken tapte jo masse på dette her, for de var jo nødt til å erstatte det til kvinnen, ikke sant? Men de så en mann med en utenlandsk navn, og som sa navnet da på sin kone, og hadde fødselsnummer og greit, og så, ikke sant? Også relativt diskriminerende, ikke bare i forhold til kjønn og vold, tenker jeg, men de gjorde noe oppfordret seg da, sånn økonomisk i hvert fall. Men det er igjen forferdelig vanskelig for denne damen som aldri blir kvitt denne mannen, og det er jo også, erkjenner man jo at det, volden slutter jo ikke selv om forholdet tar slutt nødvendigvis. Og så er det jo også indirekte, vi snakket om disse damene som ikke har informasjon, vi snakker om de langvarige konsekvensene, ikke sant? Vold og voldtekt fører jo til depresjon, dårlig selvfølelse, manglende følelse av at man kan påvirke samfunnet. Hvorfor skal man gå og stemme når man ikke har, man betyr jo ingenting, ikke sant? Det er jo, hvorfor skal man ta seg arbeid? Jeg er sikkert ikke flinke til det. Dette er jo noe som gjennomstyrer hele livet. Hvis du blir krenket og krenket og krenket og krenket igjen, så vil mulighetene innskrenkes. Og dette finnes da mye forskning på. Hvor er debatten? Vi trenger mer forskning. Vi trenger, som sagt, altså, nå, dette er jo et enormt område. Hvis det stemmer, og det gjør det, for dette er jo at en av tre kvinner på verdensbasis er utsatt for vold i nære relasjoner, og det blir bekreftet i flere studier. Og det er ikke usannsynlig å tenke seg at 1 av 4 i Norge også er et veldig riktig tall. Men hvis det er sånn at dette gjelder 1 av 4 kvinner, blir utsatt for vold i nære relasjoner, og også 1 av 4 menn. Men 2-3% menn utsettes for grov eller alvorlig vold da. Så det er jo også et mindre antall. Men alle disse kvinnene, 1 av 5 kvinner utsatt for voldtekt gjennom livet, men hadde kun det tallet oppe som var for de unge, men 1 av 5 kvinner utsettes for voldtekt. 55,3% av kvinner har opplevd en eller annen form for seksuell krenkelse. Dette er jo noe som angår så vanvittig mange av oss. Hvorfor kan jeg oppsummere forskning på en side? Det er alt for lite, vi må vite mye, mye mer. Men samtidig så tenker jo jeg at vi vet egentlig nok. Egentlig så vet vi nok. Så det vi egentlig trenger er politisk fokus. Og jeg vet ikke hvor mange kommuner dere kommer fra her, men jeg vet at Kristiansand kommune har ikke en handlingsplan mot vold i nære relasjoner. Lillesand har ikke en handlingsplan mot vold i nære relasjoner.
Arendal har en handlingsplan mot vold i nære relasjoner, men jeg kjenner ganske mange som jobber med vold i nære relasjoner i Arendal som aldri har hørt om den planen, eller hvordan den skal settes i verk. Så hvor er samarbeidet hen? Politikerne vet nok at den er der, for de har jobbet mye med den. Men hvorfor vet ikke de som jobber med brukerne om planen, ikke sant? Hvorfor vet ikke lærerne om den? Så vi trenger kommunale handlingsplaner, men i enda mer grad enn det vi trenger handlingsplaner, så trenger vi at vi bruker dem, at vi benytter oss av dem, og jobber med dem, og at folk kjenner til dem. Og ikke bare til at de finnes, men også innholdet i dem, og hva de skal gjøre. Vi trenger rutiner, og vi trenger ikke minst mer debatt. Som sagt, ingen kom til dette seminaret, eller disse seminarene som vi hadde, som handlet om ungdom og likestilling. Kanskje fordi at de er lei av likestilling, det sier de jo i hvert fall noen av flyktningene her i kommunen, at de ikke synes det er så interessant lenger, de begynner å kjede seg. Noen mener at vi har nok likestilling. Men hvorfor argumenterer man ikke da med at kvinner og barn utsettes for vold? Som er til et enormt hinder for deltakelse og likestilling. Hjelpeapparatet trenger mer kunnskap i alle ledd. Jeg skulle ønske... Jeg har vært i kontakt med ganske mange barnevernstjenester i løpet av min yrkeskarriere. Jeg skulle ønske at jeg kunne si at alle de har mye kompetanse på vold. Det kan jeg ikke si. Det er mange i de forskjellige barnevernstjenestene som har god kompetanse. Men igjen så mangler vi en felles faglig plattform i forhold til hvordan skal vi jobbe med det. Og vi trenger mer forebygging. Og får vi til dette her, så kommer vi nærmere likestilling, tenker jeg. Skal vi se om ikke jeg har fått med det som er viktigst av det jeg skal si. Jeg har et par bilder. Dette var julegaver som dette har jeg vist før på likestillingsstudiet, ja. Dette fikk da min 9 år gamle stedatter, og denne fikk min 2 år gamle gutt. Men de butta da. Under denne sløyfen her, så er det alt overmålet et hull i denne Lego-jenters hode. Så det er litt morsomt. Dette var jo da en utgangspunkt for det innlegget som vi skrev på med oppfordret til å delta på seminar, men ikke minst også oppfordret til å jobbe på tidlig stadium med likestillingsarbeid, og også oppfordre politikerne til å ta tag i dette voldtektsmottaksspørsmålet, som nå bare har blitt liggende fullstendig dødt. Ingen svar. Ikke ett eneste svar. Så hadde vi en serie på 5 sånne dobbeltsidige oppslag som handlet om innvandrerkvinners muligheter og situasjon på Sørlandet. Så malte et ganske grimt bilde av hvordan enkelte har det her, og hva er manglende muligheter. Ikke en eneste kommentar. Ikke ett innlegg fra politikere. Og dere som er i politikken her, hvor mye har dere jobbet med politikk for likestilling? Hvor mye har dere jobbet med NOU-en? Ikke for å snakke om hvor fælt det står til med likestillingen på Sørlandet, men for å inspirere til å jobbe sånn at våre kommende generasjoner slipper og lever med så mye vold. For den volden som rammer, den rammer ikke bare kvinnen som den rammer, men den rammer hele samfunnet. Den rammer også kvinnens søstre, og mødre, og brødre, og fedre. Når kvinner er utsatt for voldtekt, så rammer ikke det bare kvinnen som er utsatt for voldtekt, den rammer også deltakelsen for alle kvinner i samfunnet, fordi at vi blir redde for å oppsøke forskjellige steder. Vi blir redde for å gjøre de tingene som er vår demokratiske frihet å gjøre. Og dette har jeg også lyst til å trekke frem, det har jeg også tatt frem på dette likestillingsstudiet. Det sier litt om hvordan vi både presenterer det, og hvordan hvordan alvorligheten blir knyttet til det. Er det en dere husker alle sammen dette her paret som har blitt utsatt for vold rett ut forbi domkirka? 6 års fengsel. 6 års fengsel for én voldshandling. Systematisk utsatt for mishandling. 1 år betinget. Det er et likestillingsproblem. Fordi at dette forholdet her innebærer en langt, langt grovere, et langt, langt grovere omfang
mye, mye større konsekvenser, og det innebærer et maktforhold som handler om likestilling. Mens dette er blind vold. Tilfeldig og sjeldent. Dette er et samfunnsproblem. Dette hører til i debatten om belysning og politigradene. Så, da holdt jeg meg til tida. Ja, så flott. Da tror jeg vi gir en oppdrag.